Skal ikke være så nære på å bli vanlig med det her? Jeg er ikke så farlig i begynnelsen, hun blir ikke uttørka med en gang. Hei! Hei, frøken! Hei! Må ikke du være så dum at ikke du skjønner noen ting, altså? Nei. Det er veldig tidlig, altså. Det er tidlig. Har vi mer håndkle, eller? Ja, jeg har spurt håndkle. Går det igjen? Spiserommet? Vi sier plasma nå, nå har fått melk, og så får vi plasma nå. Den skal bare varme seg litt til, så kan vi si den her i kald. Og så får Jeg blir helt på gråten her. Ikke maskin for liv. Jeg er på telefonen hjemme. Vi kjenner deg. Ja, kom det. Det var egentlig ikke fint. Ja, kom det sånn bare. Bra jenta. Jeg kan få... Her er det? Oi! Den kjente stjerne. Åh, her er det litt vondt igjen. Ja, nå har du kava fælt, vennen. Skal vi gå tur, da? Skal vi gå lenge oss? Så vi kan sitte her oppe i natt. Ja, først. Kjære. Kommer litt harmbek ut. Snart hun har, for nå har vi fått en del måltider. Ja. Flink jenta. Lille sliten.